Hallo alle sammen, velkommen til min YouTube-kanal og ny episode av Motorbrøstet med The Sims 4. Jeg vet at det ikke har blitt så mye The Sims 4-episoder med Motorbrøstet. Det skyldes at jeg har vært opptatt med jul, pluss andre ting som har dukket opp, som jeg måtte skyve alt til side og pirreture det. Men nå lager jeg en ny video. Og så håper jeg dere blir fornøyde med denne videoen her. I forrige episode av Motorbrøstet med The Sims 4, beklager, så var det slik at Henry hadde fått seg en kjæreste, en veldig ung kjæreste. Vi får se hvordan det går. Altså, jeg tipper for at eldre og unge, det kan hende gå bra, men vi får se hvordan det går. Når han gamle Suliken greier å håndtere det. Er hun ute etter bare én ting? Eller er hun faktisk sånn? Vi får se. Vi starter å spille Motorbrøstet med The Sims 4. Så klokka er søndag 04.20. Skal vi se. Målfri, ja. Sover godt. Henry sover godt og må på do. Nils. Han har må på do snart. Han sover snart. Han skal stå opp hvert øyeblikk. Han skal vi se. Da ja, ser det som en god greit med han. Henry. Skal vi se hva han som våkner opp først, da. Vi titter litt opp i andre etasje her. Det er lenge siden jeg spilte The Sims 4 nå, så jeg har glemt litt åssen det er å spille The Sims 4. Men vi prøver så godt vi kan. Ja, da skal vi se hvem er så er Carl er våken. Ja. Hva skal du tenke deg? Du skal ned og se på TV, du, ja. Ja. Du skal vel det, ja. Ja, det skal du få lov til. Du er glad, vet du. Sitte og se på TV. Men kanskje du skal ha en kopp kaffe? Ja, du tar en kopp kaffe. Kan du våkne opp til det? Lag kaffe. Du da, Nils? Ja, du er på do, ja. Ja. Henry, ja. Så kommer den gamle flørtassen. Han er sulten, Nils, ja. Er du hygiene? Vasker seg litt, ja. Ja. Skal du drikke? Han drikker sikkert fra toalettet, han. Målfri, da. Kanskje du skal gå dit, da? Henry! Gå ut nå. Meget ukomfortabel, det. Gå ned og ordne mat, du. Kom og karl inn. Kjedsomhet, han kjeder han seg, ja. Hvorfor går alle opp og drikker vann oppe? Henry, nå kan du gå på do. Bruk. Førte inn på gang her. Men jeg tviler på hvorfor. Er det noe feil på den? Nei, den er ikke feil med. Hvorfor i alle disse dager går de opp og drikker vann, da? Hender det å gå på do? Opp på do? Og hva er egentlig de to driver med? Hva er leken, da? Sitter der og hopper med PC-en, han. Ja. Hva er det han skal nå, tror du? Gamle flammen der. Han skal få seg litt mat, ja. Så bra.
Og du, Nils, hvor du skal nå? Gå opp og spille PC. Da kan du skifte, synes jeg. Skifte antrekk. Du kan skifte til den. Jeg synes egentlig Nils kan gjøre litt gøy med Carl, da. Hva kan Nils gjøre med Carl? Skal vi se. Kjær grimase med gærne øyne. Ok, hva skjer med det? Vi får se. Hva Nils finner på. Nå skal vi se hva Nils finner på med Carl. Ja, han tatt med seg mat opp. Ok, var det bare det? Skal vi se. Ja. Skal vi se. Blir det noe tøys og tull der da? Ja, det var ikke så mye tøys og tull. Ja. Det var som hadde greit, da. Skal vi se. Hva er det Karlen har finnet på nå, da? Han skal vel brette klær, vel? Eller bare legger den her? Ok, da kan Nils bare ta den. Ta klær, legge utstyrsutten. Legg vekk klær. Da kan Nils gjøre litt fornuftig, synes jeg. Se, hva er det vi gjør for noe? Sånn ja. Så kan du ta opp de glassene som er der, vet du. Og så kan du ta den. Hva så for? Filosofer over glassets fullhet. Prøv den. Skal se hva han gjør for. Skal vi se. Ok, da var det hele. Da kan du ta og så rydde opp det glasset, så har vi det ut av verden. Ja, jeg synes det. Ha den der ut av verden, du Nils. Ta og så gjør det fornuftig, du bare går hjem og spiser potekul og sånn. Du er Henry, hva skal du gjøre for noen dager? Kanskje han skal dra på date med dama si? Ja. Jeg synes det. Ja, nå skal han på date henne. Kanskje han skal dra på date i parken din, som de traff henne der. Kanskje han kan grille og kose seg. Det kan han gjøre. Se her, ja, vet du. De flørte tulten-ludene. Skal vi se, da gjør vi sånn. Skal vi se. Kysse litt på skinnet, vet du. Se der, ja. Se da nok. Nå er alt bra med dem, vet du. Pose seg og ha det romantisk, da. Ok, hva betyr det der? Der ja, nå er det litt sånn intimt her. Skal vi se. Ok. Da er det en sånn driv på her. Hva skal vi ta sånn? Frekk... frekk intervjusjon. Kom en fyr til å...
Nå skal vi prøve å få vekk han. Ok. Hva driver nå? Ok, er det sånn at han... Prøver hun å ha vanskelig å velge mellom nå? Ok, nå går henne og ordner seg litt mat. Så får vi se da. Hvem driver med? Nå går han. Ok, den er grei. Oi, oi, oi. Her går det for seg her. Å, ja. Nå går det litt sånn... Skal vi se... Ro på. Skal du nå, Henry? Skal på do, jeg. Ok. Den er grei. Ok. Skal vi se. Hva er det som kommer til ham nå? Skal vi se. Omtenksom, Ormåsens ord fyller tanken. Det er på tide å ta seget videre. Ok. Hvorfor ta steget videre? Nå blir jeg litt sånn nervøs her. Ta steget videre. Bare en ting... Er ikke det her evig kjærlighet? Nei. Kanskje jeg skal være litt rampete? Ikke bare om noe skal jeg. Heller er det litt sånn kanskje han snakker litt usanne ting om... til damene han, vet du. Du lyver om for vi er karriere, ja. Det er ikke fullført, ja. Så bra. Skal vi se, ildsjel støt i hånda. Det er typisk Henry som er litt sånn... Oi, oi, oi. Det ser ut som hun likte det. Skal vi se, hva er det Henry finner på nå da? Hva er det Henry finner på nå? Hva er det du... Nei, hva er det du driver med, Henry? Nei, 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 nei. Hva er det med deg i dag? Nå er det veldig tøyset da. Finne på nå. Skal vi se hva Henry finner på. Åh, hva er det som skjer nå? De krangler veldig. Så de to er... Åh nei, de to er ikke sammen lenger. Uff, for meg. Nei, nei. Ja, ja, ja. Det er trist det, Henry. Skal vi se hva Henry gjør, stakar Henry. Det er etter som skjønt her, det er ikke bra. Skal vi se hva han skal nå. Jeg tror han skal hjemme. Hjemme og sove. Stakar Henry. Sånn, da har Henry gått og lagt seg. Og så får vi se hva neste episode bringer. Vi får se. Det som vil skje nå, det er at jeg kommer til å legge ut en ny episode av The Sims 4 med motorbrøstet. Klokka 21.00
hver torsdag. Så sant ikke noe annet skjer. Så bare følg med. Hver torsdag klokka 21.00 så blir det en ny episode av Motorhuset med The Sims 4. Så dette blir bra. Så vi tar tommelen opp. Og ta gjerne og lik videoen og abonner på kanalen min, hvis ikke du har gjort det. Kjempeflott. Vi snakkes. Hei da.